Jeg har en kamp tidligere fra start her bare, og da gikk det jo veldig dårlig med skade etter 20 sekunder cirka, så jeg skal i hvert fall glede meg, og det blir veldig artig å få sjansen ut på her igjen. Så skal vi bare vise oss frem og forhåpentligvis bare kjøre på og kjøre over dem, og så skal vi gå hele veien i år også. Kjør over dem, du er jo kanskje på laget her som har litt kjennskap til Nesotra, og spilt mot dem. Hvordan lag er det her? Nei, det er et ok fotballlag, det er det. I år så har de vunnet med veldig store resultater. Jeg tror de var 9-0 forrige kampet. Så de er vel fulle av selvtillit og har en del bra spillere av dem, så det blir ikke noe våkende pak, nei. Men de kommer hit og tenker at her har vi egentlig alt å vinne, og hva tenker dere spillere når dere går ut i en sånn kamp? Nei, det er jo som du sier, de har jo alt å vinne, og vi må bare ta seriøst og gjør det vi gjør hver kamp, sånn, spesielt mot Byåsen og egentlig mot Nardo, så er det veldig profesjonelt gjennomført. Og gjør vi det nå, så skal vi ta med oss det her. Blir det noe annerledes det at vi er på Lerkendal? Har det noe å si bort sammenlignet med å spille opp på Byåsen og spille opp på Nissekollen? Nei, det er vel større forskjell for dem å komme hit, vil jeg tro, men det er alltid artig å spille her, og forhåpentligvis kommer det en del folk også. Og da skal du klinke inn fra avstand igjen? Ja, jeg satser på 1 eller 2, vi får se.